Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Nordvind, og i dag så vi inne på Bed Wars-serveren, og vi skal spille med to fantastiske YouTuberer som heter Mitch Captain og Valde. Hei, hei. Ok. Yes. Så jeg bare tar og bare springer til midten, jeg. Ja, gjør det. Jeg har skaffet litt blocks. Det er det drittmatte her, jeg hater det matte. Ja, har dere spilt det før? Ja, vi spilte det. Ja, dere gjorde det, ja. Ja, Iron er i midten her da, by the way. Ja, vi vet. Ja. Men det var en som bare bygde seg direkte over, er ikke det kortere egentlig? Jo, det er det. Men da mister vi sjansen på å få gull i midten da. For så vidt. Da tar jeg Iron her. Du, jeg har daskepinne til deg, hvis du har lyst. Daskepinne, ja. Daskepinne. Daskepinne er den nye tingen, vet du. Det er det der. Vet du hva? Skal jeg hoppe ned og suicide han fyren? Sånn, bare hoppe ned. Åja, det... Oi, shit, det ligger ned i en sånn hul der. Har du med blocks, by the way? Ja. Hvis du bare tar den i gullet nå, skal jeg se om det ikke kommer, folk her. Jeg kan suicide deg. Ha det bra. Døde du? Nei, jeg tok den ut, jeg. Bra. Ja, men, måtte du bare stå der fortsatt. Ja, hvor er senga her egentlig? Er på toppen den? Ja. Ok, ja, nå er jeg på rød sin base her, på går ut og tuller her nå. Prøv. Nei, du kjenner meg til meg. Du kjenner meg til meg. Prøv å gjøre et eller annet, da. Item eller noe sånt. Oi, shit, ok, jeg må prøve. Har du noen iron som kan få tak i en kest? Men, får jeg på bakken, vi må være sånn sverd eller noe sånt, bare ett iron og sånt. Vi trenger chest for armor og... Nå står jeg og crafter med kisten, da. Døde du? Nei. Det er jo en dritartig. Jeg sniper en, nesten. Jeg står jo og koser meg, faen meg. Skal ta senga med, så. Trenger du daskepinne? Egentlig, ja. Men jeg tror det går fint. Jeg puttet noen greier inn i chesten her, så det er bare å gå til. Ok, så skal jeg bare... Å, herregud. Døde du? Død, nei. Nei, gjør du, Anno. Jeg tror at du dør hver gang, jeg. Kom til midten. Nei, du, ikke må skje det begynner etterpå, så jeg eier dem jo noe sånn sinnssykt da. Hvor er du? Jeg er fortsatt her, da. Jeg er på rødbasen. Hvilken farge har vi? Vi er gul, ja. Vi er gul. Ja, vi er gul, ja, sant, ja. Men jeg trenger mat, da, for jeg har litt liv igjen. Hva kødder du? Vi har jo kontroll over midten. Det er den her. Herlig. Det er den her. Nydelig. Skal vi få til å komme noen armor litt, sånn gear og sånn. Sweet. Ok, jeg har nok gull her til en bue. Skal jeg gå ned og kjøpe bue, eller spare på det? Bare å kjøpe. Ja, det er egentlig det. Vi kan skope, ja. Oi, suicide, da. Også, vi må blokke senga, eller så blir det her easy game for dem. Ja. Sånn, nå er jeg tilbake. Hvor er senga egentlig her? Den er rett oppå her, igjen. Så, men jeg har råd til at jeg kan kjøpe noen sånn endzone, kan jeg gjøre faktisk. Oi, det var dyr for endzone, jo. Det er 8, er det ikke det? Jo, det var sikkert noe sånn, ja. Jeg blokker den, vel? Hjem. Så kan du bare blokke den rundt her. Hvor mye bedre er egentlig endzone enn vanlig? Det er litt bedre, ikke så mye. Det er litt bedre. Det er ikke sånn skikkelig sånn mye forskjell, men... Det som er best å ha kist, da. For kist er ganske oppe. Holy shit, gutter. Dette her kommer til å gå bra. Jeg har en god følelse. Hver gang, ja. Noen må... Ok, rød er borte. Det er bra. Rød er borte. Jeg tok dem bare med en pickaxe, liksom. Jeg tok hele rødlaget med en pickaxe. Så, jeg hadde ikke sett opp. Herlig. Nydelig. Jeg har ni... Å, det er invisibility potion her. Ja, det er dyrt, da. Vi skal ikke skaffe det, da. Det kunne vært jævlig artig å gjøre til en challenge og sånn, da. Ny taktikk. Ja, det kunne vært kult. Det hadde faktisk vært sikk. Vi kan bare snike oss rundt. Ja, vi gjør det, da. Det hadde faktisk vært sykt. Vi tar speed og invisibility. Adrenalinrushet, det styrer hvordan du spiller dette spillet her. Men hvordan er invisibility? Er det sånn at du ser folk? Hvor lenge var det? Den var synlig, invisibility. Var det ikke en sånn 10 sekunder eller noe sånt? Det som er greia med invisibility er at du ser jo partiklene også. Gjør du ikke det? Det er jeg litt husker på, men du kan ikke ha på noe armor, for det vet jeg. Ok, så... Nei, da vet jeg ikke også, men det er usikker ikke. Jeg skal prøve ut av, jeg har 4 iron, nei, gull mener jeg, jeg må prøve å komme tilbake, for du, der da, Mitch, ja, ok. Ja. Kjemmer jeg eventuelt tilbake da, så har jeg en 8, nå har vi råd til i hvert fall 2 stykker kan få en pil og bue. Ok, ja, ja. Hvem er det som passer på hjemme der? Jeg er her. Det er heldigvis ingen som bygger seg ut da. Vi har dekket en seng. Wow, der kom fullstykke grønn i midten nå.
Okay, jeg kommer, jeg kommer. Har noen av oss bue der borte? Nei. Jeg har en bue her nå. Ok, så hva er det vi mangler? Hvem er det som er her nå? Det er en grønn, tre gule og tre blå. Tre gule er oss, så de røde er ute. Ok, greit. Har du Iron? Jeg? Nei. Nei, en av dere. Jeg har sju. Nå er det... Har noen... har vi nok gull til buer, eller er det sånn... Jeg kjøpte nettopp en bue nå. Ok, jeg løper på midten igjen, jeg. Ja, men pass på... Ok, jeg kan komme, men du må passe på for grønn, for han er en bue, for han klarte å komme seg til midten før oss. Men skal ikke ha noe armor, Mitch? Hæ? Skal ikke ha noe armor? Jeg har ikke armor. Nei, han er her med OP-sverdet sitt! Han er her med OP-sverdet sitt! Han er her med OP! Åh, har han fortsatt til OP-sverdet sitt? Ja... Det er fælt, rett og slett. Skjer man klart å ta meg, siden jeg hadde en bue, by the way. Det vet jeg ikke, det så jeg ikke, men jeg tipper det. Han er bak deg, by the way, Mitch. Jeg skal prøve å ta han ut, men han kommer nå. Han går. Nydelig. Shit, ass. Adrenalin, ass. Helt sikkert. Jeg traff han en gang. Traff han to gang. Ok, nå dreper jeg han. Er det sånn? Det er noen som treffer meg. Herlig, kom igjen. Nydelig! Ja! Herlig! Herlig! Blå sko, blå kan snipe over til basen vår. Seriøst, hjertet mitt nå, det pumper helt sykt. Hva skjer? Oh, han tok ut liksom hele... Jeg tok ut senga, og så drepte jeg grønn. Nei! Jo! Jo! Fy faen. Holy shit, du er jo Rambo, da. Åh, fy søren, hjertet mitt pumper helt sykt. Jeg hører hjertet mitt, liksom. Åh, fy søren. Han tok det med blå, nydelig. Oi, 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 oi. Skal jeg ha vi gull, eller? Ja, jeg har snart råd til en til. Jeg har fire gull nå. Men Valle, har du det blokks, du? Nei, det har jeg ikke. Jeg kan løpe tilbake og kjøpe det hvis jeg kjøper en bue til, da. Her. Har dere mer iron? Jeg har fem her, da. Er dere i midten? Jeg har tre iron. Vi er i midten, eller liksom Nordavinden er det nå, når jeg skal tilbake og kjøpe noe bue og blokks. Så du, ja. Jeg plukket det ikke opp. Det er bare grønn igjen, da, folkens. Husk det. Ok, ja. Er det bare grønn? Nei, men det er blå, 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 blå. Og de er jo en del folk, faktisk. Ja, dem er tre, dem også, men... Jeg går inn hvis en gang til, jeg. Ja, men da bør du legge fra deg noe greier først. Ja, men det var det jeg gjorde i sted. Hvor mye iron har du på deg? Ja, fem. Ok, jeg trenger det. Ok. Her. Og du er der, da. Ok, men det som er litt spennende her, da, det er jo at grønn har en som har bue. Ja, men så lenge jeg er innvis, så ser de ikke hvor jeg er. Og har du det nå? Nei, jeg har det. Jo, jeg har det nå snart. Ok, vi gjør sånn at vi kommer lengst, eller nærmest mulig. Ok, så jeg kommer tilbake med ting nå. De blå er de som er hovedtrusser nå, er det ikke det? Ja, det eneste jeg lager som er igjen med nå. Og jeg har fint, tenker du? Kom så nære som mulig. Jeg tok han med buen. Ikke klarer du å skyte de ned? Åh, shit. Har noen av de bue, egentlig? Tror ikke det. Ikke akkurat nå, i hvert fall. Nei, ikke nå. Ok, nå vinner vi. Jeg tror vi kan rushe nå. Hvis ikke dere blir dasket ut eller noe. Åh, se der, da. Skjer Mitch, da, herregud, da. Det er killing spree. Nei, hvorfor får jeg ikke bygd meg opp? Ok, drep de. Ja! Herlig! Er det mulig, gutta? Herlig! Oi, oi, oi! Nydelig! Åh, jeg var stille der, altså, jeg bare... Herlig! Holy shit! Det var sick. Det var bra taktikk. Ja, det var bra taktikk. Det ble en ny runde. Yes, ok. Hvor er det Iron er, egentlig? Det er inni her i pasten, vet du. Hva er sant det? In the oven, og så bor jeg, ja. Valde, kom du om, eller? Ja, han kommer. Det er sweet. Ja, siden du har masse bronze, så skal jeg bare komme til midten nå. Ja. Åja. Her. Ta det. Hva skal jeg gjøre det? Ja. Ok. Ja, tre gang, da skal jeg begynne. Der, sånn. Valde bare chilleren, han. Ja, jeg må bare slette litt mer shit. Ja, ok.
Sånn, nå du. Ja, der, nå har jeg plass her. Ok, da starter jeg. Der, sånn. Da. Nå er jeg tilbake. Hei, hei! Hei, hei! Åh, nei! Åh, det var en rød der. Ja, det var en rød der. Ok, jeg er litt usikker når det kommer noe, da. Vet ikke, men jeg ser ikke at det kommer noe i hvert fall. Men, ja. Men ta litt støff. Yes, så har jeg mat. Hei, du. Mat ligger ved døra. Og så ta med bloks. Jeg har med bloks, jeg har med en og en halv sek. Ok, nå stikker rød. Rød stikker. Stikker de fra midten nå? Nå kommer ja. Blå, da. Blå ja, men han har ikke noe armor. Og det er fortsatt rød der, og en gul. Nei, søren, ass. Ok, så de røde, de stikker dem her. Så da gjør vi det sånn her. Jeg tar gull, jeg. Da gjør vi bare sånn. Ja, jeg dekker opp... Hvordan klarer jeg ikke treffe han? Hvordan klarer jeg ikke treffe han? Jeg skjønner ikke. Hvor er de? Ok, okay pass på blå, pass på blå. Jeg tar. Nice. Nå kommer gul, nå kommer gul. Det er en rød. Grønn, nå er tre på grønn der. Ja, også rød. Nei, men det er blå, mener jeg. De er der, med... Skjønner gul. Det kommer jo okay, mange, da. Jeg tar gul. Bak deg, Mitch. Han går til oss. Ja. Ja, gå, men han blir litt sånn senka ned, for at senga er ikke... Du har blokka? Ja, men... bare med en sandstone, da. Så nei, skjønner du, jeg kommer til å dø, gutt. Da er jeg kommet til å dø. Rød er med bue. Åh, han klarte akkurat ikke! Åh, fy søren! Akkurat ikke! Shit, jeg kommer til å dø, gutta! Åh, Jesus. Fordi det er en fyr der. Nei! Ikke gjør meg noe! Nei! Sånn, ok. Nei! Så ble jeg tatt av en sånn sau. Heldigvis så tok jeg med meg det meste gulet stedet. Fikk du det meste gullet? Ja, altså dem er jeg da. Så, men dem fikk ikke noe av det da, heldigvis. Ok, men jeg har én gull her, som du kan ta. Jeg har en bue her. Du tar bua. Rød og gul, bare fight deg på våres bue. Her. Åh, du har det, ja. Ok, skjønn tilbake. Ok. Ta det. Har vi blocks, gutta? Ja, jeg har 51, men det er ikke nok. Ah, sweet. Vi skal ikke spare til Invis, da. Jeg har fire stacks med blocks her nå. Jeg har lyst til å spare til Invis. Det er alt for risk å gjøre det nå, ass. Til Invis? Hva er det for noe? Invisibility Potion. Åja. Du skjønner med sånn her fresh... Ok, jeg kommer inn mot midten, da. Ok, jeg kommer inn, ja. Altså, det... Vet du hva jeg gjør? Jeg ødelegger brua, er det greit? Nei, okay, det burde vi ikke. Ok, jeg går forbi deg nå, Nordavind. Nei! Så hadde jeg Hvorfor? Åh, så bra. Åh, så bra. Er det mulig, jeg sa det? Forbi deg nå, Nordavind. Nei! Så hadde jeg Her er masse gul. Sånn. Pass på, gul er her. Kjem. Hjelp! Sånn, jeg tar den. Ha det bra. Nice. Åh, nice. Jeg må gjemme meg. det er så vanskelig å sprinte og sånn i denne greiene her. Har du... Trykker du dobbelt to ganger for å sprinte? Vet du, her, Mitch. Ok, nei, jeg har kontroll på kontrollknappen. Ok, greit. Ja, bra. Hvordan det? For det er enklere å spinte hvis du har 17 til noe sånn kontroll. På egen knapp, ja. Ja. Ja, nei, det er her. Er du klar til å pvp litt? Ok, vent da, Mitch, jeg kommer. Okay. Bare kom til meg, så skyter vi ham en gang. Ta ham. Ok, jeg er død. Ah, du døde så fort, ja. Ja, jeg skjønner ikke hvorfor jeg døde så fort. Vi har nesten nok til OP-bue, gutta. Ja, det er sweet. Det er noe vi virkelig trenger, for den har punch 1, og da kan vi punche dem liksom dritlet. Vi trenger 3 gold, eller 4 gold da, hvis vi skal ha en pil og 4 gold til. Skjønner. Sparer vi til det da? Men hvis en kunne komme med noen warpowder til, men sånn, for jeg tørs egentlig ikke gå ut, for dette blir kjempet ned fra blå og gul her. Ja, jeg kommer. Har du lyst til å samle... Klarte du deg? Jeg kommer da. Hvor er du her igjen? Jeg er her egentlig. Ok, jeg
har en sånn warp-greie til deg. Fullt rødt lag. Nei, så gjør de dette. Men jeg må le. Okay. Datt ut. Ja, ja, herlig. Wrecked. Get wrecked, ass. Skal vi rushe en? Ok, hvem, vi rusher, hvem har vært verst? Nei, da burde du ha en som defender. Ok, nå gear vi bare opp skikkelig med gull. Gjør det. Ok, vi har to på gull her, jeg vet ikke om de har pil og bul og sånn. Oi, blå prøver seg der borte. Treffer jeg? Åh, jeg traff! Nei, vent da. Nei! Jeg hørte sånn lyd. Jeg traff den. Åh, jeg har jo ikke på lyd. Sorry, ser jeg. Ok, skal vi se her. Ok, nå kommer blå. Nå kommer blå. Åh, tok inn. Det var så der, nære. Han blå borti der, ass. Så kommer det en med daskepinne bak oss, da hadde jeg dabba oss. Ja, det hadde vært. Åh, jeg traff den! Ja! Det er forsvantende. Det er en, jeg holdt på å si, det er en grønne noppe der, altså. Men det er jo selveste nordavinden. Hvor er det folk er nå? Vi bør egentlig ta ut røde, vet du. Det er det vi egentlig, vi bør gå alle sammen. De skjer ikke, altså. Veldig, vi bare springer. Spring, kom igjen. Ok, da bare legg fra, jeg. Bare legg fra gullet, så stikker vi. Ja. Du plukker opp alt, tror jeg. Run. Ja, og en til der. Ok, jeg kommer nå. Da går jeg tilbake da, eller? Åja, kødda, vi trenger ikke å ta røde. De er jo lunere til dem. Ja, og jeg trenger mat. Ja, sant, rød er jo ute, det. Yes. Jeg har mat. Så da det er gul vi egentlig trenger. Ok, prøv dere på gul da. De står inne i den basen der. Jeg tror vi, vet du hva, vi bare... Ok, rett. Vi gjør det. Ingen av dem har... Ok, men ikke, nå kommer ut. Kjem ut her nå. Klarer dere bra? Nei, jeg er død. Nei! Blokk opp på taket. Ja, det var det som egentlig jeg tenkte egentlig på. Men begge døde? Ja. Begge døde. Ja. Ja, vi må løpe til midten og hente Golde nå. Jeg rusher, jeg suicide bort. Ja, men jeg er i midten. Og du er i midten? Ja. Jeg kommer til midten nå, uansett. Det kommer blå. Kommer. Jeg har armor til oss, Velde. Jeg lager armor. Ja. Har du Golde, så kan jeg gå tilbake med det. Jeg bare teleporter, ja. Gjør det. Jeg er her uten en dritt, ja. Ja, jeg hadde bare gått tilbake hvis jeg var der. Ja, men jeg var... Du vet hva vi skal lage, så vær så god. Yes, ok. Okay, jeg vet, skal vi ha en bue, eller hva vi tenker? Hva tenker vi på, egentlig? Nei, jeg vet ikke. Armor er ikke det best? Jo, men det koster bare 7 iron. For det beste armoret. Wow. Ok, jeg har 4 mer gold der. Sweet. Okay, takk. Lage buetall sammen. Hvor mye iron har vi? Nei, vi har ikke så mye. Der, så... Vi kan kjøpe Ove-sverd, det var sykt. Ja, og Valde, og så meg, ja. Jeg tok opp 2 bure. Åja, ok, ikke... Mitch. Ok, hvem var det som mangler bue? Oi, Mathias? Ja, det er jeg som mangler bue. Ja. De kommer. De er her. Nei, søren, jeg har ikke pil! Søren, ass, jeg får jo ikke skyte inn, han er oppe på toppen nå. Jeg så han. Ja. Det er to gule. Jeg kommer opp. Daskepinne, svikta meg! Jeg døde. Pass nei, på, dere senga. Nei, han tok igjen, jeg klarte ikke det. Tverte. Vi trenger et hjelp her. Ja, vi bare kommer. Det er da, sånn, sweet. Har du okay. Drept dere, de? Nei, de tok senga våre. Ja, men drepte dere, de? Ja, vi drepte dem, ja, selvfølgelig. Men jeg har 12 iron. Skal jeg lage 3... Nei, skal jeg lage 2 oppesverd, eller? Jeg trenger... Jeg lager 2 oppesverd, da. Det er gold for oppesverd, er det ikke? Vi... Hamish. Ok. Jeg trenger daskepinne. Jeg har lyst til å prøve å komme meg til dem, men har du en underpøl eller noe sånt? Har du det? Ja, jeg kan fikse. Det er en som står oppe på taket der nå, men han gjør... Har en som har armor? Ja, du må spørre Mitch om det. Hæ, hva da? Er noen av gule som har armor? Nei, det er faktisk ikke det. Da kan jeg prøve å ta med det. Ikke så vidt jeg ser. Nei, det er ingen av de som har armor. Akkurat nå. Oi, du må komme deg inn der før han dasker av, ass.
Han har lyst til å daske deg av, Jeg så det. Nå har jeg Enderpearl. Jeg tror du bør hjelpe Nordavinden i tilfelle... Jeg prøver. Ok, så... Jeg tror du kan bare rushe inn der, faktisk. Det er noe problem. De tror jeg er på taket, men det er ikke at det er halva. Oi, svarte, hvor kommer jeg fra? Du rekker jo alle, da. Hva skjer? Came in like a wrecking ball. Det er han, ja. Der, ja. Der, ja. Så de står oppe på taket. De står oppe på taket helt nakne nå. Jeg så det. Oi. Kødder du hvis vi vinner denne her også, gutta? Da er vi ustoppelige. Han går til midten. Litt... Mitch, du tar den. Herlig. Ja. Nei! Jeg bomma. Han hoppa ut. Han hoppa ned. Hva er siste han? Han siste, han er... Han er vel oppe på tre eller noe, var det ikke det? Jeg lurer på om han gjemmer seg. Nei, han er bak huset, han skifter bak huset. Ok, jeg tar nå. Bak huset. GG. Ja. Hopp ned. GG. Der er en sånn, sånn. Der, ja, nydelig! Nydelig! Åh, oh, 25 minutter var det. Det er så herlig. Det er så herlig. Jeg må si tusen hjertelig takk for å se på. Det har vært superhørt å spille med guttene her. Følg igjen en like, kommenter, abonner. Snakkes vi i morgen med en helt ny video. Ha det bra! Ha det bra! Ha det bra!